Det å faktisk ha dratt til Ghana alene med en koffert og bodd der, det er det ikke så veldig mange andre som har gjort, så det er en veldig unik opplevelse. Det er en veldig stor kultur på studiet mitt for å dra på utveksling, og da synes jeg det hadde vært litt kjipt å vært igjen her alene, samtidig som jeg føler at jeg har en liten eventyrer inni meg. Vi hadde to dager med intensiv kulturell utdannelse, hvor du lærte alt av ting du kunne gjøre og ting du ikke skulle gjøre i det ghanesiske samfunnet. Du skal for eksempel aldri ta imot noe med venstre hånd, fordi det er den skitne hånda. Du skal alltid ta og gi ting med høyre, hvis ikke så er det veldig respektløst. Det var veldig lett å skaffe seg nye venner. Universitetet også fasiliterte veldig mange aktiviteter i løpet av semesteret. Blant annet tur til Ghanas høyeste fossefall og Ghanas høyeste fjell. Og en tur til stranda hvor de hadde grillfest. Og ellers så var vi på apesafari. Og så var vi også og utforsket mye rundt i hovedstaden i Ghana, som er Accra. Og det er også der universitetet ligger. Så det var jo veldig hyggelig og veldig lett å bli kjent med folk i de settingene der. Jeg har lært ekstremt mye av å være på utveksling, og sånn i forhold til jobb så er det jo kult å ha erfaring fra Afrika. Og det er jo veldig mange norske selskaper som driver med virksomheter der nede. Jeg vil definitivt anbefale andre å reise på utveksling, fordi du lærer ekstremt mye om deg selv som du ikke visste fra før. Samtidig som du utvikler dine akademiske og personlige ferdigheter.